Velkommen til podkasten Villmarksliv. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør for bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om fiske. Og mitt navn Halvard Lunde, og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. Halvard, hva forbinder du først og fremst med Fridtjof Nansen? Ja, det vel kanskje to ting da. Det vel, ja, ferden over Grønland, skituren, den var jo banebrytende i sin tid. Og så det jo polarskuta fram da, der de lot seg fryse inn i isen og etter planen skulle drive over Nordpolen over flere år. Mm, Og etter et par år i isen, eller halvannet år i isen, så fant de jo ut at de nok kom til å drive litt sør for Nordpolen. Så Fridtjof Nansen og Hjalmar Johansen, de spente på seg ski de i mars i 1895, tok med seg sledehunder og sleder og gikk mot Nordpolen. Det var et vanvittig slit, og etter en tre ukers tid så snudde de da de rett og slett ikke trodde de ville nå Nordpolen og tilbake med de forsyningene de hadde. I mellomtida så hadde selvfølgelig skuta drivet unna i isen, så de to måtte gå i retning Svalbard. Og i august samme år, sånn røffelig, så kom de fram til Frans Josefs land. Og der var det åpent hav over mot Svalbard, det en 80-90 mil det. Så de måtte overvintre der på Frans Josefs land, så de bygde opp en steinhule og brukte valrossskinn som tak. Den hula bodde de i 7 måneder og krabba ut på vårparten. Ja, utrolig. Men altså, de hadde jo bare med seg omtrent det de sto og gikk i da, pluss en slede og en kajak, var det vel? Ja. Ja, hva levde de av? De hadde våpen og ammunisjon, så i løpet av vinteren så skjøt de til sammen 19 isbjørner og noen hvalrosser som de spiste. Og men det er jo et morsomt poeng, det, og det en sånn klassisk historie fra den turen. Det var jo i den hula, den der steinhula, de på nyttårsaften i 1895, etter å ha delt sovepose i flere måneder, så blir de enige da om at det kanskje er på tide å være dus. For inntil da hadde de nemlig sagt de og dem til hverandre, så det var jo veldig, veldig raust av dem. Men Knut, vi har jo måttet lese oss litt opp på alle disse folka som vi har hatt besøk av og snakket om. Og de står jo bak noen helt fantastiske bragde, og det nesten ufattelig hva de har gjennomgått. Ja, det er helt hemningsløst. Altså, her snakker vi virkelighetens dramatikk i særklasse. Og etter å ha lest oss opp, etter å ha snakket med både etterkommere og dagens polarhelter og biografiforfattere, og lest dagboksnotater fra de gamle polarheltene, så stiller man seg unektelig spørsmålet, hva i himmelens navn var disse folka lagde? Og det samme spørsmålet kan man definitivt stille også om dagens eventyrere. Da. Altså, de har jo åpenbart en nysgjerrighet, en, hva skal du si, en robusthet og en både fysisk og mental styrke som helt i særklasse. Men Knut, vi har jo valgt å kalle serien Norske eventyrere, men mange av disse var jo mer enn eventyrere, og det ville kanskje blitt fornærmet hvis vi hadde kalt det også. Ja, det er helt riktig. Mange av disse er og var forskere. Og det er klart at eventyr om Polen lå i bakgrunnen som en stor belønning for de som klarte det, men det var jo forskning som var formålet for flere av dem. Og de beveget seg jo i dobbelt forstand på hvite flekker, altså, både på kart og i virkeligheten. Nansens målinger av Polhavet var jo viktig, for å nevne én ting. Og Monica Christensen, som vi også har snakket med, er jo opprinnelig glasiolog og har ledet flere forskningsekspedisjoner i polare strøk. Hun er jo nå mest kjent som en fremgangsrik og kritikerrost krimforfatter, så du kan si vi slipper ikke helt tak i krimmen eller denne påsken. Nei, da er det jo bare å glede seg til 8. april og en fin påske da, Knut. Ja, det er det. Og husk å trykke abonner eller følg der du lytter på podkasten Villmarksliv. Skriv gjerne også en god omtale hvis du synes vi fortjener det, enten du lytter på Spotify, Google Podcast eller på Apples podcaster, så gjør det at flere får vite om podkasten Villmarksliv. Så da tror jeg bare vi ønsker god påske. Ja, god påske.